Det er noen ganger den stopper, vet du. Det er noen ganger den stopper. Ja, men vi får se på det. Å, se her, Aksel! Jeg hører at den kjører. Ja, bare gå oppover og se. Kjør, se her. Skal vi se noe? Kan du passe deg litt? Da kommer et tog ut på andre siden. Der kommer en bil. Kommer en bil her inne snart. Der kommer tog. Ja, det kommer ferdig fra. Thank you.